Takk, president. Ja, spørsmålet lyder. Professor H. Diseth og overlege Stein Førde har gjennom utredninger påvist at undervisningen ved mange skoler skjer etter metoder som gir elevene betydelige belastninger og i sin virkning har fellestrekk med mobbing. De trekker særlig fram den utstrakte bruken av læringsmål og selvevaluering som årsak til at et økende antall elever påføres alvorlige, sammensatte, både fysiske og psykiske plager, som også fører til sykehusinnleggelser. Vil statsråden ta grep for å redusere omfanget av tester som gjør elever syke? Statsråd Asheim. President, jeg er opptatt av barn og unge og at de skal ha det bra på skolen. De må trives, de må føle seg trygge, og de skal kunne lære å utvikle seg. Det er svært ulike og sammensatte årsaker til at barn og ungdom blir stresset og utvikler psykiske plager. Noen av årsakene kan ligge i skolen, men mange ligger også utenfor det skolen kan påvirke. En ny rapport som er bestilt av Kunnskapsdepartementet peker på at stress i skolen skyldes en ubalanse mellom krav og forventninger på den ene siden og støtte og ressurser på den andre siden. Det handler om forventninger elevene har til seg selv og forventninger de føler kommer fra skolen, lærere, foreldre og samfunnet hvor de senere skal ut i jobb og lykkes. Omfanget av prøver varierer i skolen. Fra nasjonale myndigheter er det krav om at nasjonale prøver i regning, engelsk og lesing gjennomføres på 5., 8. og 9. trinn. Disse prøvene er ikke tellende for elevenes karakter. Det er også 4 obligatoriske kartleggingsprøver fordelt på 1., 2. og 3. trinn. Disse kartleggingsprøvene skal brukes av skolen og lærerne til å gi bedre støtte til elever som trenger ekstra oppfølging tidlig i opplæringen. Elevene har også en muntlig og en skriftlig eksamen etter 10. trinn i grunnskolen. Det er liten grunn til å tro at det er omfanget av disse obligatoriske prøvene alene som skaper stress og psykiske plager i skolen. Prøver kan oppleves som stressende, men jeg vil minne om at prøver også er et verktøy for å vurdere hva elevene har lært, og for å finne ut hvordan undervisningen kan tilpasses den enkeltes behov. Skolen skal stille krav og ha forventninger til elevene med utgangspunkt i elevenes egne forutsetninger. Elevene må få utfordringer som gjør at de strekker seg. Det kan oppleves som press, men det kan også være nødvendig for å prestere og utvikle seg. Dersom elevene utsettes for langvarig negativ stress, kan det ha alvorlige helsekonsekvenser. Lærere og skoleledere må ta på alvor elever som gir uttrykk for at de av ulike grunner har en for krevende skolehverdag, eller som har psykiske plager. Lærerne må bruke sitt profesjonelle skjønn og bestemme hva som er best for den enkelte elev. Skolene kan gjøre mye for å motvirke stress. Variert undervisning som engasjerer og utfordrer er viktig. Skolene må også sørge for jevn arbeidsbelastning og hjelpe elevene til å sortere og prioritere. Et sosialt godt læringsmiljø hvor elevene føler seg trygge og motvirker også stress. Alle som jobber med barn og unge bør ha en bevisst holdning til hvordan krav og forventninger kommuniseres for å unngå negativ stress. Vi er derfor nå i gang med å fornye læreplanverket i skolen. Folkehelse og livsmestring er ett av 3 tverrfaglige temaer som skal inn i skolens læreplaner. Om dette temaet har vi blant annet skrevet at det skal gi elevene kompetanse som fremmer god psykisk og fysisk helse. Det skal bidra til at elevene lærer å håndtere medgang og motgang og personlige og praktiske utfordringer på en best mulig måte. Avslutningsvis er det også helt grunnleggende at barn og unge må få hjelp når de trenger det. Regjeringen har derfor foreslått å bevilge over 1 milliard kroner til helsestasjoner og skolehelsetjenesten i 2018. Dette er en videreføring fra storsatsingen i 2017. Ja, for svaret. Gitt alvor i situasjonen, så hadde jeg nok forventet meg en klarere ransakelse av egen politikk fra statsrådens side. For dette spørsmålet kan ikke bagatelliseres og avfeies. I tillegg til det jeg refererte til i mitt første spørsmål, er det flere undersøkelser som alle peker i samme retning, og som viser at elevene betaler en høy pris for testing, bruken av læringsmål og prestasjonsjag. For medisinsk ekspertise påpeker det gir psykiske arr når 6-åringer, 8-åringer og 10-åringer uke etter uke pålegges å sette karakterer på egne prestasjoner og stemple seg selv med surt fjes eller sette ring rundt høy, middels eller lav måloppnåelse. Dette har konsekvenser. Jeg håper nå at statsråden kan komme fram med tiltak for å sette i gang arbeid, eller vil statsråden sette i gang tiltak for å forbedre systemet og ta bort det negative presset, som tydeligvis.
President, jeg mistenker vel også at representanten selv kjenner godt til skolen, og hvordan det er også å jobbe i skolen. En av de tingene som jeg er veldig opptatt av, og som jeg mener at Stortinget også må være opptatt av, det er å gi lærerne tillit som fagpersoner. Det betyr for eksempel at ikke jeg kan gå inn som statsråd og pålegge en form for pedagogikk. Det vil være en veldig skadelig måte å styre norsk skole på. Jeg har litt problemer, president, med å forstå hva Senterpartiet egentlig mener i disse spørsmålene. For Senterpartiet har altså vært mot det kompetanseløftet som vi har gjennomført på lærere. De har snakket veldig mye om at det kompetanseløftet er en mistillit mot lærerne. Her får jeg spørsmål om hva jeg kan gjøre for å overstyre lærernes faglige skjønn. Jeg mener i motsetning til representanten at det er veldig viktig å gi lærerne den tilliten de har som utdannede pedagoger, men så skal vi sørge for å for eksempel ha et læreplanverk og en skole som sørger for at vi har færre kompetansemål, men tydeligere mål, for eksempel at livsmestring og det å håndtere stress er en viktig kompetanse som elevene skal lære. Strand til ny oppfølging. Ja, takk. President, jeg opplever ikke at jeg får svar på spørsmålet mitt. Og det er klart at Senterpartiet er for kompetanse i skolen, men når den har tilbakevirkende kraft og samtidig avskilter flere tusen av fagarbeidere i norsk skole, så er vi kritiske. Nå har vi medisinsk belegg, som jeg viste til i mine tidlige spørsmål, for at enkelte tiltak i norsk skole gjør elever både psykisk og fysisk syke. Mener ikke statsråden at vi politikere har et moralsk ansvar for å følge opp det her? Statsråd Asheim. President, jeg mener at vi har et politisk ansvar for å sørge for at vi har en skole som ruster elevene for den hverdagen de lever i. Når vi fikk denne rapporten, så fikk vi også en undersøkelse over når stresset til elevene har økt. Da så vi for eksempel at i 2009 var det ganske betydelig hopp stress hos elever. I 2009 kom det ikke noen nye nasjonale prøver. Jeg tror representantens eget parti satt i regjering på det tidspunktet. Det ble heller ikke gjort noen store endringer i norsk skole. Det som kom i 2009 var iPhone. Det ble allmenneie. Det betyr igjen at det oppdraget vi har og den fornyingen vi nå har av skolens oppdrag handler om å ruste elevene til å håndtere en helt ny tid som stiller helt andre og tøffere krav til dem som elever. Så mener jeg at det er veldig viktig på den ene siden å ha det kompetanseløftet som dere er imot, fordi det også endrer måten man underviser på og hvilket fokus man har. Men i tillegg så er jeg veldig opptatt av at vi må nå ha tillit til skolen og til lærerne, slik at de kan sørge for å faktisk gjøre jobben sin best mulig. Jeg er helt overbevist om at lærerne i klasserommet kan dette mye bedre enn meg som kunnskapsminister.